Everybody loves the things you do, from the way you talk to the way you move. And I've been by myself all night long, hoping you're someone I used to know. You look like a movie, you sound like a song. My God, this reminds me of when we were young. Let me photograph you in this light in case and be mine. Be exactly like we were before we realized we were sad of getting old. It made us restless. It was just like a movie, it was just like a song. It's hard to admit that everything just takes me back to when you were there, to when you were there. And a part of me still holding on, just in case it hasn't gone. Do I still care? Just like a song. Morten. When we were young. Grattis! Grattis! Veldig, veldig bra. Du jo, hvis du ikke har tatt det innover det ennå, så du jo da videre I The Voice. Ja. Går det bra? Litt sånn spagetti. Ja, men nå har du to stykker som har trykket, så nå kan du bare la spagetti være ukokt, så stå strak. Greit. Sånn, ja. Hva heter du? Knut heter jeg. Heter Morten. Hei, Morten. Flott, altså veldig flott, flott stemme. Du utfører det veldig, veldig bra. Du har en flott klang I stemmen, stor flott stemme. Og du har veldig bra pitchkontroll og trygghet I det du gjør. Men det handler også om de ekte følelsene våre, og det å være ut på kanten av ting og kjenne på der hvor det blir skjørt. Og det, der kan det skje spennende ting, mener jeg. Ja. Enig. Jeg ville dra deg ut I litt annet farvann, for jeg tror det hadde vært tøft for stemmen din. Men det kommer an på hva du vil også. Jeg trives I mange farvann, jeg, så det bra. Det så feil det. Morten har faktisk et poeng. Og det Nå falt himmelen ned.